verdig vinner av EY Entrepreneur of the Year 2018 kategori industri er Per Grieg Junior I Grieg Seafood. Per Grieg Junior I Grieg Seafood har helt siden starten I 1992 vært ivrig involvert I alle større utviklingsgrep som selskapet har gått gjennom. Grieg Seafood I dag det åttende største oppdrettsselskapet I verden. Vi gratulerer! Jeg helt sikker på at jeg ikke kom til å vinne her når vi fikk servert denne hovedretten med rødt kjøtt. Men så fant jeg ut at det var så lite laks på bordet på den forretten, at det var fordi at prisen var for høy, og det var for mye rødt kjøtt på lager. Det en gang slik at 70% av jorden dekket av vann, 2% av maten kommer fra havet. Det har Grieg Seafood tenkt å gjøre noe med. Det det som holder 700 av våre medarbeidere oppe dag og natt for å levere gode resultater. Så tusen takk til alle de 700, tusen takk til alle våre aksjonærer, tusen takk selvfølgelig også, ikke minst, til min familie som har backet meg I alle disse årene, og også til styret og andre rådgivere som har vært med. Også, ikke minst, tusen takk til EY som har nominert oss og hedret oss med denne prisen. Tusen takk. Skal vi ta et seiersbilde her? Som jeg sier at du lukter veldig godt, selv om du jobber så mye med fisk.